Norge! Yes! Da er det tid for å be og rope. Og rope til Herren, og han skal svare oss. Og våkne. Amen, og stå opp og bli lys. Takk og lov. Amen, vi skal ha bønnemøte vi i kveld. I selveste hovedstaden. Ja, våkn opp Norge. Amen. Amen, halleluja! Amen, så det bare er en ny start, og det har vi tenkt å gjøre. Jan sa, hver søndag. Kveld. Hver søndag kveld. Hver søndag kveld. Halleluja! Ja. Amen, det er det som er på Guds hjerte. Ja, og det er åpent for alle som vil være med og be. Ja, det er, her er det plass. Her er plass. Men det som er det viktigste, Inger, det er at vi setter et åndelig fotavtrykk nå for vår nasjon. For det at nå er det nok så labert i det naturlige, sant? Og vi ser hvordan mørket veller inn. Men vi er jo bærere av lyset. Ja. Det kraftfulle lyset, det skinner sterkere og sterkere på samme tid, så det blir mørkere, og da har vi på en måte en makt i bønn. Amen, det har vi, vet du. Men det som jeg tenker på, at vi skal be, men først så skal vi bare tilbe Herren litt. Amen. Amen, så om du bor i nærheten, vet du, så kan du sette deg på trikken, eller ta sykkelen, eller sparkesykkelen, og så kommer du hit, og så er du med. Amen. Fordi vi er i Møllergata 28, og så skal vi bare være med og be og prise Herren. Amen. Og så har vi fått to herlige damer, amen, på sang og musikk og lovsang, og det er Trine Hansen og Liv Heidire. Det er bare så herlig, så vi bare begynner med å lovsynge Gud litt. Amen. Og så blir dere med å lovsynge Gud. Og du som forventer at vi skal be for deg der hjemme, vet du hva? I kveld så er du invitert på bønnemøte der hjemme. Ja. I kveld så ber vi for Norge. I kveld ber vi for nasjonen. Vi ber om at Norge virkelig skal våkne opp. Amen. Og da er det så fint at du som ser på, du kobler deg på hjemmefra, sant? Mm. Du ber og kobler deg på de bønnetemaene som vi har når det gjelder vår nasjon, sant? Og husk på at alle den enkelte sine behov er dekket når vi ber for Norge. Ja, for dette her er ikke et personlig bønnemøte. Kanskje på slutten av kvelden så vil vi kanskje løfte opp de som er på TV og som, at vi kan gjøre det. Men amen, nå så skal vi be for alle de der ute som ikke vet engang at man kan påkalle Gud, og at man kan rope til han, og at han faktisk svarer den som ber. Amen, for vi må faktisk be, så skal du få, står det også, let, så skal du finnes Jesus. Ja. Bang på, så skal du åpnes opp for deg. Det er Matteus 7:7. Og da er lovprisningen veldig viktig for å trenge seg inn på han, ja, for å oppleve nærværet, ja, for å glemme alt det som er rundt oss, ja, for å få fokuset, for å bare la ditt blikk være festet på hans ansikt, og så bare overgi med oss, sant? For at når vi bare legger alt til sides, det er først da Herren får sjanse til å komme, sånn at ikke vi er opptatt med mange greier nå, men nå handler det om å søke Herren, ha et personlig forhold til Jesus, i samtidig som har løftet opp vår nasjon. Amen. Og så at vi virkelig bare søker Gud, at vi skal rope til han. Amen. Jeg fikk disse tre bannerne. Ja. Det var på en søndagsmorgen, og da bare kom det her, at vi skulle ha med disse bannerne. Stå opp, bli lys, for ditt lys kommer, og Herrens herlighet går oppover deg. Det er det vi skal virkelig be over Norge. Amen. Amen. Og så til hver enkelt, alle der ute, alle dere som kanskje ikke er vant engang å rope til Gud, kanskje man bare er vant til å be en bønn, og så slutter man, og så går man vekk. Men når vi ber, så må vi forvente at han faktisk svarer oss. Ja. Men da kan vi ikke gå vekk ut fra bønnens tilstand, da må vi få bli inne i det bønnerommet. Da må vi få bli inne i den atmosfæren, ikke sant? Så rop til meg, og jeg vil svare deg. Jeg vil forkynne deg store, fattige ting som du ikke kjenner. Jeg gleder meg allerede. Ja. Men nå har du tatt to av disse her bibelversene, Inger. Og det er klart at det er det tredje bibelverset som du har tatt her. Ja. Kan ikke du ta det, så skal jeg si noe om det. For dette, det talte veldig sterkt til meg når du sendte melding for noen dager siden og viste meg det bibelverset. Men bare les det om igjen, du. Og så skal jeg si noe om det, så Herren, ja, talte om. Så skal vi gjøre det. Stå opp, rop høyt om natten når nattevaktene begynner. Utøs ditt hjerte som vann for Herrens åsyn. Løft dine hender til han for dine barns liv, de som faller om av sult på alle gatehjørner. Klagesangene 2:19. Ja, og dette er et ypperlig vers.
og praktisere for våre bønnebarn. For de fleste av oss og våre seere har bønnebarn, og du er kanskje blant de som har sendt inn. Og dette er et vers for våre bønnebarn. Sant? Her står det at vi må kjempe for våre bønnebarn. Vi må kjempe for at våre barn som sulter, som er i mørket, som faller utenfor, at de skal bli dratt inn igjen. For du vet, Herren, han står og speider etter bortkomne sønner og døtre. Amen, det er helt sant, og vi skal få også et vitnesbyrd. Vi har en dame med oss som virkelig lever, jeg vet at hun lever inni den bibelverset, ja. For det er bare hennes natur, fordi, og det tenker jeg på, Svein, for jeg tenker på det at det, mange bare ber stille bønner, og hvis du sitter på bussen, så må du kanskje be en stille bønn, eller du er på jobben, så kan du ikke be, ikke sant, du kan ikke rope da. Og jeg er privilegiert, jeg kan be høyt. Du, ja, jeg jo, vi er så totalt, vi er jo så privilegierte, vi som jobber i Visjon Norge. Vi kan rope til Gud, vi, halleluja. Og det skal vi gjøre her. Amen, for det er det som er tingen. At når vi roper til han, så skal han svare meg. Vi behøver ikke å skrike så fælt. Jo, vi må da. Noen ganger så må vi det. Amen, og andre ganger så kan vi bare takke Gud og prise Herren. Og, amen, eller hva tenker du? Helt enig. Ja, men så nå skal dere få lov til å prise Herren litt, dere, og så kommer vi tilbake igjen. Ja, så vi bare oppfordrer deg som sitter hjemme, Inger, at den kobler seg på. Det er ikke sikkert, og jeg kan ikke heller alle sangene, sant? Men vi kobler seg på, og så lar vi drivkraften bli forløst ved den hellige ånd i vår liv, sant? Sånn at vi kommer inn i dette her, for vi skal inn på dybdene av Herren, sant? Vi skal ikke bare pirke litt i overflaten, men vi skal inn på dybdene, dere. Så kan du ikke sangene, ikke fortvil, bare la Herrens nærvær, den atmosfære som på en måte siver ut i de tusener hjemme i kveld, la den fylle deg og være en del av den atmosfæren der du er i kveld, i Jesu navn. Ja, men jeg ser det for meg, nå ser jeg det for meg, at dere bare legger vekk alt annet. Det blir ikke noe kaffe eller sånn, ta vann, og så er dere med. Amen, om dere må ha en kaffekopp for dere våkner, men glem kanskje det. Bare vær sammen, bare tenk at nå skal jeg bare prise. Sett det ekstra høyt, sånn at du liksom, at alle andre forstyrrelser blir borte, og være med. Så får vi det bønnemøtet, så skal vi se at ikke det begynner å skje noe, at Norge faktisk våkner opp. Ja, og så en ting til, Inger. Dette blir bønner i en og samme akkord. Mm-hmm. For det er noe med det å be i en enhet. Mm. Til å bli enig og be om noe. Til å la en strupe her og en røst der, sant? Være en basunens røst i kveld og disse søndagene. For vi trenger at vår røst lyder som et vekkopprop over vår nasjon. Amen. Og du vet, for noen år siden, så kom Diony Baez, vet du. Og han sa til meg at du skal ha bønn på TV. Og jeg tenkte, det, Svein. Jeg vet hvordan jeg kan være i bønnen også. Så tenkte jeg, det går ikke. Har du tenkt at du liksom, skjønner en hel kveld i bønnemøte? Men plutselig nå så var det bare sånn, Gud gjør det. Amen, og vi kan gjøre alt. Fordi at det, og dere er med. Amen. Fordi det handler om for landet vårt. For vi kjenner ikke timen. Vi vet ikke hvilken stund vi er i helt i landet vårt. Det eneste vi vet, det er virkelig at det er barn som faller om av sult. Ikke av sult på brød. Ikke av sult på kanskje penger eller sjokolade eller klær eller sånn. Men av Guds ord. Av rammer. Av kjærlighet. Av strukturer. Av orden. Av å få virkelig fred. Fordi struktur, det gir fred til barna, det gir dem trygghet, lykke, det er mobbing, det er hat, det er dop overalt. Det er så mye dop blant disse ungdommene. Det bare er helt normalt, liksom, at ungdommen har kokain, liksom, på overalt. Det er jo helt crazy. Det var jo liksom, ikke sant? Altså, det er helt vilt. Det er helt sykt. Det er fri sex. Det er ingen rammer. Det er ingenting. Alle rammer begynner å ramme. Så klagesangene her, amen, det er noe vi trenger å rope. Og jeg er helt sikker at det er så mange der ute som er så frustrert over hvordan det går. Amen. Og da snakker vi, og det er kanskje viktigere av alt, barna våres framtid, barnebarnas framtid, oldebarnas framtid, at dette her skal være et sted som vi skal leve. Amen. Gud har reist opp denne nasjonen. Amen. Nå er det, går vi inn i 2024, og det er 1000 år siden Olav den Hellige bøyde kne. Skal vi bøye kne nå? Amen. Nå bøyer vi ned. Går det bra? Ja, det går amen. Bra. Fordi han sa fra, nå skal vi, da var de på moster. Ja. Og så
Sånn at fra denne dag så skal vi bøye kne til Kvitekrist Jesus. Amen. Og så denne landet skal ha en kirke i hver dal og hver by og hver bygd. Amen. Og nå ber vi for det samme, skal vi bare be at det igjen, altså at de tusen årene skal bli til de tusen neste årene for Norge. Amen. Be den bønnen du, Svein. Ja, hellige far, vi bare takker deg for vi kan få lov til å komme fram for nådens trone med et land her, et helt land, et fedreland, landet som du brakte ditt ord til for cirka 1000 år siden, Herre. Og igjen så er det liv i den illen. Igjen så er det liv i den flammen. Og måtte denne flammen og den illen brenne sterkere. Og måtte vi som dine barn, som troens sønner og døtre i tid som denne, som ektefeller, måtte vi virkelig være et lys og et salt i den tid som er, og være et vekkerop for vår nasjon. Takk for at du vekker opp Norge i en tid som denne. Du vekker opp de troende, troens barn, troens sønner og døtre, våre nådesøsken. Takk for at du vekker dem opp, Herre, til å være et sannhetsvitne og en vokter på muren for vår nasjon. Vi ber i den Herre Jesu Kristi navn. Takk for en ny ånd av ydmykhet. Takk for en ånd av overgivelse. Takk for at vi omvender oss fra våre ville veier. Da vil du høre i himmelen. Du vil tilgi synd. Amen. Og lege vårt land. Amen. Så det begynner med den enkelte av oss. Det begynner med meg. Det begynner med deg. Det begynner med oss i fellesskap. Og så taler vi ut troens ord ved, gjennom bønn i Jesu navn. Vi løfter hellige hender. Vi løfter røsten. Og vi lar ordet vårt fylle atmosfæren i Jesu Kristi navn. Takk for bønnesvar over Norge. Takk for at vi skal dra Norge tilbake til Kristus. Takk for at Jesus skal være Herre i dette land. I Jesu navn. Labra sandori. Takk, amen. Jesus. Amen. Amen. Takk, Jesus. Halleluja. Amen. Amen. På grunn av din nåde, bare på grunn av ditt blod, fatet til deg får jeg komme, bare fordi du er god. I dine kjærlige bankende hjerte, får jeg lov å komme nå. Bare på grunn av din nåde, bare på grunn av ditt blod, fatet til deg får jeg komme, bare fordi du er god. Kjærlige arme, nåde å få, tett til ditt bankende hjerte, får jeg lov å komme nå. Takk er det, far, at vi kan få komme nær til deg, Herre. Takk er det for at vi får komme nær til din trone, Herre. Takk er det, far, for at det er ikke på grunn av våre egne gjerninger, men det er på grunn av det som du har gjort på korset en gang for alle. Takk at du tok på deg all vår synd, Herre. Takk, Jesus, at du var villig til å gå opp den lange veien. Du var villig til å gå lidelsens vei, Herre. Takk, Herre, at du lot deg nagle til korset, Herre. Takk, du kunne gått ned hvis du ville, men du valgte å la deg selv lide og bli korsfestet og dø, sånn at vi kunne leve, Herre. Og Herre, det er det vi kommer tilbake til, Herre. Det er det som er det grunnleggende, Herre. Takk er det, far, at du er vår klippe. Du er vår grunnstein, Herre. Takk er det, Herre, at uten deg så kan vi ingenting gjøre, Herre. Så vi bare kommer inn for din trone, Herre. Takk er det, Herre, at du løser alle bånd, Herre, i kveld, Herre. Takk er det, Herre, at folk skal få kjenne ditt nærvær. Takk er det, at de skal få bli kjent med deg på en ny måte, Jesus, i kveld, Herre. Vi takker deg, Herre, for frihet, Herre. Vi takker deg for at du bare løser ut, Herre.
Takker deg, Herre, at du bare tar av tunge byrder, Herre. Takk, Herre, vi skal få komme til deg med alt i kveld, Herre. Enten vi er hjemme i stuen, eller vi er på TV, eller hvor vi er, Herre, og vi sitter i salen. Jesus, vi kan komme til deg, for du er oss nær, Herre. Halleluja. Takk at du løser ut i kveld, Herre. Ditt navn har jeg funnet fred, håp for min sjel. Du gjorde meg helt. Du er her. Dødens makt er brutt. Du satt meg fri. Du ga meg liv. Halleluja, Jesus. Og Jesus, det bare, nå blir jeg sikkert rørt med en gang, for jeg tenkte på Israel, og jeg har vært der nede, og jeg har gått litt for mye inn i det. Så jeg våkner om natten, og så tror jeg at jeg er midt i terrorangrep. Så det kan bli for mye også, men jeg føler også et ansvar at vi setter oss inn i det. Det har skjedd en gang før, og nå har det skjedd igjen. Jødene har blitt slaktet fordi de er jøder og ingenting annet. Så bare løfte opp ditt folk i Israel, Herre. Å, Jesus, du ser dette voldsomme angrepet som er kommet, Herre, på ditt folk, Herre. Du ser de har gått inn og de har slaktet barn, Herre. De har halssugt barn, Herre. De har revet ut barn av mors liv og knivstukket de, Herre. De har voldtatt kvinner ved siden av døde kropper, Herre. Ved siden av deres venner, Herre. Og Jesus, de har kommet inn på sabbatsmåltidet, Herre, og de har bare forsynt seg av sabbatsmåltidet og drept de som var i huset, Herre. De har brent folk levende, Herre. Herre, de har ødelagt hele kibbutzet, Herre. De har slaktet ned, Herre. Og Jesus, du ser alle de som er fanget på Gazastripen, Herre. Og Jesus, vi vet ikke hva de går gjennom av lidelse, Herre. Og Jesus, du er nær overalt, Herre. Og Jesus, vi skjønner ikke hvorfor ikke du beskyttet dem fra dette angrepet, Herre. Men Jesus, vi vet at dine tanker er høyere enn våre, Herre. Jesus, Jesus, Jesus. Vi bare løfter opp ditt folk, Herre. Vi ber deg at du er nær de som
lider, Herre, de som er frykt, de som frykter her i denne situasjonen, Herre, de som har mistet sine kjære, Herre. Vi bare ber deg at du kommer nær til dem, Herre, med din hellige ånds kraft, Herre. Vi ber deg om vekkes over Israel, Herre. Vi ber deg at de skal kalle på Messias, og at du skal svare dem, Herre. Vi bare ber deg om det i Jesu navn, Herre. Vi ber deg om at verden skal stå med Israel i denne situasjonen, Herre. Vi ber deg for vår egen nasjon, Herre. Du ser at vi lurer på om vi skal støtte Hamas eller om vi skal støtte Israel, Herre. Jeg ber deg bare, Herre, at det blir slutt på denne leflingen med det onde, Herre. Leflingen med djevelske angrep, Herre. Og Herre, vi vet at det er sivilbefolkningen på Gaza. Det er ikke deres feil, Herre. Vi bare ber om beskyttelse for sivilbefolkningen på Gaza også, Herre. Men far, vi ber deg om beskyttelse over hele verden. Du ser Hezbollah står klar med 150 000 raketter i Libanon, Herre. Vi bare ber deg om beskyttelse over USA, Herre. Herre, ha din beskyttende hånd over FN og over EU, Herre. Å, Jesus, vi bare ber deg om at ditt rike skal gå fram i denne tid, Herre. Vi ber deg, Herre, at midt i krig og rykter om krig, så skal vi ikke frykte, Herre. Takk at vi skal bare løfte vårt blikk til deg, Herre. Takk, Herre, at du er den som løser ut, Herre. Takk, Herre, at ingenting er for vanskelig for deg, Herre. Å, Jesus, vi ber deg for alle soldatene som er nå kalt ut i tjeneste, Herre, og de skal inn på Gazastripen, Herre, og få slutt på terrorisme, Herre. Vi bare ber deg at du er med hver enkelt, Herre. Må det bli veldig få som dør, Herre. I Jesu navn, Herre, du har gjort under før, Herre. Vi bare ber deg om at det skal bli minst mulig menneskelige tap i denne krigen, Herre. I Jesu navn, Herre. Koriyalara shikiriyenderei. Koriyalara shikiriyenderei. Jesus, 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 Jesus. Å, Jesus. Å, Jesus. Å, Jesus. Koriyalara shikiriyenderei. Koriyalara kiriyenderei. Kiriya kiriyenderei yendo. Koriyalara shikiriyenderei. Jesus, takk at du leger sår, Herre. Takk at din balsam leger sår, Herre. Takk at du går inn, Herre. Takk for alle de kristne som er i Israel nå, Herre, for å oppmuntre jødene, Herre. Takk for alle hjelpeorganisasjoner, Herre. Jeg ber deg at de får inn masse penger i denne tiden, Herre. Til alle de som er såret, som er skadet, som har mistet alt, Herre. Halleluja, Jesus. Takk at du er med, Herre. De som er sønderbrutt i sitt hjerte og i sin ånd, Herre. Changing grace in every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. My
shall come with trumpet sound. Oh, may I then in him be found, dressed in his righteousness alone. Faultless I stand before the throne. Kiri andoria rashando, kuri alarashi kiri.
for deg, Jesus. Og vi bare takker og ærer og lover deg, Jesus. Og vi bare takker deg for at du kommer og bare fyller dette stedet med din herlighet, Herre. Å, far, må din herlighetssky bare komme her, Herre. Å, far, å bare fylle dette stedet vi er, og bare ut, Herre, til alle de som ser på, Herre. Amen, la dem bare kjenne at jeg får lyst til å søke Herren mer. Jeg får lyst til, amen, at ikke det bare er en liten, enkel bønn, men at det er et, amen, at du kan søke ham. Amen, kall på meg, sier Herren, kall på meg. Halleluja, den stund jeg er nær, dette er dagen til å søke Herren. Dette er nådens dag. Dette er frelsens dag. Halleluja. Amen. Vi bare ber om at nådens og bønnens ånd skal komme over hele Norge, Herre. Amen. Over andre nasjoner som ser på, Herre. Far, vi bare takker deg for Færøyene, Herre, at de er med oss, Herre. Vi takker deg også, far, for Sverige, Herre, og Danmark, Herre. I Jesu navn må nådens og bønnens ånd komme over. Halleluja, far, hele Skandinavia, Herre, i Jesu navn, far. Å, far, vi bare priser deg, Jesus. Halleluja, må hver og en nasjon bare vekk opp. Våkne opp, Norge. Påkall Herren for din land. Påkall Herren for ditt land. Påkall Herren for Norge, og du som er fra et annet sted, du påkaller Herren for ditt land. Halleluja. Å, vi bare påkaller deg, Herre. Vi roper til deg i kveld, Gud. Amen, for du har sagt, Herre, at når vi roper til deg, for vi er tørste, Herre, etter din rettferdighet i landet. Vi er tørste etter at du kommer med ditt nærvær igjen over Norge. Amen. Med din fred, med din glede, med din rettferdighet, Herre. Far, vi bare priser deg, far, for at korrupsjon er og urettferdighet må vike, Herre. Amen, far. Fordi du, Herre, du har bare fjernet deg fra Norge, Herre, og da kommer urettferdighet og korrupsjon. Men når du igjen, Herre, kommer løven av Juda, amen, i Jesu navn, far, og bare fylle storting og regjering, Herre. Halleluja, med din rettferdighet, med din fred, med din sanne glede, Herre. Halleluja, så blir det rettferdighet for alt folk igjen, Herre. Vi priser deg, Gud. Vi lover deg for landet vårt, Herre. Vi takker deg, far, og vi ber om visdom, Herre, overnaturlig visdom og kunnskap, Herre, til storting og regjering, Herre. Amen, far, i Jesu navn, til kongehuset, Herre. Amen, til alle maktinstanser som er, Herre, Jesu navn, Herre, i landet vårt, Herre. Høyeste rett, Herre, og rettssaler, Herre. Advokater, Herre, og alle fullmektige, far. Alle som driver og styrer økonomien her i Norge. Vi ber om overnaturlig visdom, innsikt, Herre. Amen, at urettferdighet og korrupsjon må gå, Herre. Far, og at rettferdighet igjen skal styre landet. Jesus, du er Herre. Jesus, du er kongenes konge. Far, Jesus, du er den sanne fredsfyrsten. Herre, du er i farden. Du er bare en rettferdig Gud. Og du må bare komme med ditt nærvær, Herre. Amen, så bringe Guds frykt, Herre. Amen, så vi igjen ikke tør å lyve og bare gjøre hva vi vil, Herre. Men far, i Jesu navn, for at det all løgnens ånd, Herre, må vike, Herre, i Jesu navn, far. For din rettferdighet og sannhet, Herre, setter fri, Herre. Vi priser deg, Herre. Kom, Herre, over landet vårt, Herre. Kom og møt hver enkelt en, Herre, i Jesu navn, Herre, så du kan se til dem, så du kan se til de som har et enkelt liv, Herre, så du kan se til den fattige og elendige, Herre, som ikke har noen hjelper i landet, Herre. Se til de barna, se til de unge, se til de eldre, Herre. Se til alle som lider urettferdig. Se til alle som ikke har styrke og kraft, Herre, til å hjelpe seg selv. Far, vi bare ber for alle innbyggerne i Norge nå. Vi ber, Herre, far, i Jesu navn, far, over 5 millioner mennesker her, og kanskje vel så det, Herre. Far, vi bare ber, Herre, for hver enkelt, Herre, vi løfter opp alle i Norge. Far, i Jesu navn, og din kjærlighet, og din godhet, og din nåde, og din miskunnhet, Herre. Kom over folket, Herre. Kom over hver eneste en. Jesus, la dem se deg, Herre, hvor skjønn du er, hvor vidunderlig du er, Jesus. Amen, Herre, at det er bare du som er den sanne redningen. Det er bare din kjærlighet som elsker oss så høyt at du var villig til å gi ditt liv, Herre. Halleluja for hver og en av oss, Herre.
Kjære Jesus, kom Herre, kom med din Hellige Ånd, Herre. Kom Herre over mennesker nå. Kom og virk på dem, Herre. Alle bønnebarna, Herre, alle de som har sitt navn skrevet i livets bok fra begynnelsen nå, Herre. Å, far, vi bare kaller på mennesker fra øst og vest og nord og syd, Herre. Kom, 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 kom og kom og drikk av det levende vann. Kom og drikk dere utørste av Jesus Kristus, som er den sanne kilde, kilden til evig liv, kilden til sannhet, kilden til rettferdighet, kilden til fred, kilden til glede, kilden til sannhet, kilden til sann kjærlighet. Far, vi bare priser deg. Jesus, Herre, kom og gjør deg levende over landet vårt i kveld, Herre. Kom og gjør deg levende, Herre. Kom og gjør deg levende, Herre. Og se til alle sønderknuste hjerter, Herre. Sønderknuste, Herre. Sønderrevne sjeler, Herre. Som ikke har noe trøst. Alle de deprimerte, Herre. Alle de som lider, Herre, under sykdom, Herre. Alle de som lider i ensomhet, Herre. Alle de som lider, Herre, i Jesu navn, far. Amen, far, fordi de er bare for føler seg forlatt, Herre. Å, Jesus, Jesus, Jesus. Takk for at du er den som trøster best av alle, Jesus. Å, vi bare takker deg, Jesus. Å, vi bare priser deg, Jesus. Takk, Herre, far, for at du skal bare gjøre mirakler, Herre. Takk for at du skal bare komme og møte mennesker i kveld, Jesus. Å, Herre, nådens og bønnens ånd, kom over alle. Amen, far, i Jesu navn, far. Å, Jesus, hva vi bare ber oss om, at mennesker skal bare bli fylt med den Hellige Ånd. Vær åpen, bare si, å, jeg trenger, jeg vil ha mer av deg. Jeg vil ha Guds ånd. Jeg vil ha den Hellige Ånd. Amen, i Jesu, jeg blir fylt med andre, så du kan be andre tunger. For når du ber i tunger, så ber du hemmeligheter for Gud. Amen, og så får du en åpenbaring etter hvert. Amen, far, hva du ber om, amen, og så viser Gud deg store, ufattelige ting som du ikke kjenner. Far, vi bare priser deg, Jesus. Å, vi lover deg, Herre. Å, du er hellig Gud. Og vi tilber deg, Herre. Og vi ber om at det kommer en ny ærefrykt for deg over landet vårt. En ny ærefrykt over deg, Herre. Amen, far, at ikke vi frykter, far. I Jesu navn, far, for djevelen så står det. Amen, far, i Jesu navn, som kan drepe sjelen, Herre, som kan drepe mennesket. Men at vi frykter for han som har autoritet til å kaste i helvete. Far, vi bare priser deg, Jesus. Far, i Jesu navn. Far, vi bare vil løpe til deg, Herre. Vi ber om at mennesker løper inn til deg, Herre. Tett inn til deg, Herre. Tett inn til deg, Herre. Og at det kommer en ånd av Guds frykt over landet vårt, Herre. I Jesu navn, far. Ikke redsel for deg, men en frykt for å ikke ha sitt navn skrevet i livets bok. Amen. Miriam, kan ikke du komme opp? Amen. Jeg bare kjenner for det. Du har sånn... Du har... Amen. Amen. Du har sånn nød for hver enkelt. Amen. Ja. I Jesu navn. Skal vi be? Ja. Å, kjære Jesus, vi bare løfter frem for det de ufrelste nå, Jesus. Å, Jesus, vi ber for alle jenter og gutter som er ute her i kveld, Jesus, på gatene og rundt omkring i landet vårt, Herre Jesus. Å, Jesus, vi bare ber for alle barna, Jesus, at du skal berøre dem akkurat nå i denne stunden her, Jesus. Vi ber om at du skal berøre dem på dypet, Jesus. Vi ber om at du skal frelse foreldre deres, Jesus, sånn at de kan vokse opp sammen med det, Jesus, sånn at de kan lære om det fra med små av, Jesus. Og Jesus, og jeg ber for alle ungdommer og unger rundt omkring i landet vårt, Herre. Å, Jesus, jeg ber om at de skal bli grepet av det, Herre. Jeg ber om at du skal berøre dem, Jesus, og sette dem i brand for det, Herre. Og jeg takker for at du har hørt alle bønning som er steget opp til det om alle ungdommer og barna. Du har hørt dem, Herre. Og jeg takker deg, Gud, for at du gjør et verk blant ungdommer og unger her i landet vårt, Herre. Og jeg takker for Levi og Gud som går rundt omkring i landet vårt, far. Å, Gud, vi bare priser ditt navn, Herre, for du skal bruke ungdommene i landet vårt, Herre. Du skal bruke dem til å spre illen, Herre. Du skal bruke dem til å spre evangelium, Herre. Takk for du skal bruke dem, Jesus. Og jeg bare ber for dem ungdommene som er på vei til feil spor, Herre. De som er på vei ut i noe alvorlig, kanskje galt miljø eller noe, far. Å, jeg ber om at du skal berøre dem, Herre. Jeg ber om at de skal kjenne ditt nærvær, far, som får smake og kjenne at du er så mye bedre, Herre, far. Å, Gud, jeg bare ber for alle ungdommer, Herre. Å, Jesus, Kyriando. Å, takk for du elsker alle barna og ungdommene i landet vårt, far. Å, Gud, takk for du skal berøre dem og beskytte dem, Herre. Vi bare satt englevakter rundt dem.
Jesus. Jeg bare takker deg, Jesus, for du når ungdommene og barna, Herre. Jeg takker og priser deg, Gud. Jeg takker for at de skal tjene det, Herre. Takk for at de skal ikke gå fortapt, Herre. Gud, jeg bare ber for alle ungdommer, Gud. Og jeg ber for mennesker som ligger på sykehuset, Herre. Jesus, jeg ber om at du skal gå dit nå med din helbredende kraft og helbrede dem, Herre. Jesus, jeg bare ber om at du skal gå i korridorene, Jesus, og helbrede mennesker som ligger og skriker av smerte, Herre. Sånn at de kan begynne å tjene det, Jesus. Jeg ber om at du skal vise hvem du er i dette landet, her, far. Sånn at folk får virkelig se at du er en god Gud, Herre, at du er kjærlig, at du ønsker dem godt, Herre. At du ønsker å ha tilbake menneskene som du skapte, Gud, i ditt bilde, Herre. Jesus, Kibriando, Rala Shakanto. Jesus, vi bare priser deg, og jeg ber for de eldre i landet vårt òg, Herre. Jeg ber for de eldre, far, som kanskje sitter ensom, Herre. Jeg ber for de eldre, Gud, som kanskje føler at de ikke betyr noe, Gud. Jeg bare ber for dem at du bare skal røre dem med din kraft, Herre. Ja, jeg ber om at de skal bli berørt av din kraft, Herre. Og få nytt mot, Herre. Få en glød i hjertet sitt, Herre. Bli tent i brann, Herre. Jeg ber om at din ild skal komme over dem, Herre. Jeg ber om at du skal berøre dem, Herre. Jeg ber for dem som sitter i rullestol, at de skal reises opp i din veldige kraft, Herre. Og begynne å tjene det og vitne om hva du har gjort for dem, Herre, far. I Jesu navn, Herre. Takk for at du skal helbrede dem som har lungekreft i landet vårt, far. Takk for at du helbreder dem akkurat nå i denne stunden her, far. Takk for at du er på ferde, Jesus, rundt omkring i landet vårt, far. Fra nord til sør og øst og vest, Herre. Takk for at du helbreder den syke, Jesus. Jesus, du som ble salvet av Gud med den hellige ånd og kraft. Du som gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle dem som var underkuet av djevelen. Og takk for du er den samme i dag og i går, ja, til evig tid, Herre. Så jeg takker for at du bare går gjennom landet vårt, Jesus, dag og natt og berører mennesker, Herre. Vi bare jager hvert djevelens verk. Vi bare gjør ende på djevelens verk. Vi bare bryter djevelens planer over menneskers liv. Vi bare bryter noe i kraft av Jesu navn og Golgata. Og vi bare ber om at du kommer din herlighet over dem, Jesus. Takk for du frelse. Takk for du helbrede. Takk for du setter i frihet. Du løser mennesker i landet vårt, far. Gud, vi priser ditt navn, Herre. Vi bare takker og lover deg, Gud, for din kjærlighet, alle menneskene i landet vårt, Herre. Bare la dem få smak og kjenne at du er god, Gud. Ja, kjære far, takk for du gjør noe nytt i landet vårt nå, Herre. Vi priser ditt navn fra nord til sør og øst og vest, Herre. Vi priser ditt navn, Herre, far, for du ser hvert enkelt menneske i landet vårt, far, hva de trenger og behøver, Gud, og hvordan de må bli berørt for å bli frelst, Herre. Vi priser ditt navn, far, for du reiser opp de kristne og vi troende, far, så vi blir tent i brann, Herre. Største ønsket mitt i dag når jeg skulle hit, det var å få vitne til noen ute på gata, Jesus. Og jeg bare takker deg, Jesus, for vi får gå ut med evangeliet og få snakke med folk om Jesus og fortelle at du elsker dem, at du har en plan med livet deres, Herre. Og gi dem billetten til himmelen, Herre. Sånn at når de dør, så er de rede til å bare fare hjem til deg, Jesus. Jesus, vi priser deg, og vi ærer deg, og vi lover deg, og vi opphøyer deg, og vi tilber deg, Jesus. Takk og lov, Jesus. Takk for Golgata-verket og forsoningen, Jesus. Vi priser ditt navn for ditt verk i Norge og blant mennesker i landet vårt, far. I Jesu Kristi navn. Takk for at du også går til gamle hjem og eldre hjem og syke hjem og sånne plasser, far, i Jesu navn, Herre. Og jeg bare ber for dem demente, Gud. Dem som er på dementavdeling eller er dement rundt omkring, Herre. Jeg bare ber om at din kraft skal gå inn i rommet deres nå. Inn i kroppen deres, inn i hjernen deres, Herre. Vi bare går imot den ånd av dementet nå i Jesu Kristi navn. Og vi bare får løse legedom inn i hjernen deres, inn i kroppen deres fra topp til tå i Jesu navn. Takk for du bare reiser dem opp, Herre, far, og du skal bruke dem sånn som du er tenkt, Herre. La din vilje skje i livet deres, Herre. La dine planer skje i livet deres, far. La dem fullføre det løpet som du har kalt dem til, Herre. Vi ber om det, Gud, i Jesu Kristi navn, Herre. Vi takker og priser og lover det, Herre. Takk for blodet. Takk for gjennombrudd, Herre. Takk for gjennomkraft, Herre Jesus. I ditt navn, Jesus. Vi priser ditt navn, Herre. Vi lover og ærer deg, Gud, for at du bruker bønnens vei og bønnens makt, Herre. I Jesu Kristi navn. Amen. Takk, Jesus. Kira bara la shakara. Jesus, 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 Jesus. Shara bara da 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 da.
Jesus, kira bara la shakanta. Jesus, kirianda. Jesus, kira bara la Jesus, Jesus. Thank you.
for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I'm able, I will sing of the goodness. Through the fire, in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Amen. Det er noe med det å stadig vekk bare se godheten til Gud. Amen. Vi ser nøden, men også hele tiden komme tilbake og bare se hvor god Gud er. Så vi hele tiden holder oss på den veien. Amen. Og derfor tror jeg det er så viktig at vi ber til Gud, og så tilber vi han, og så priser vi han, og så ber vi. Men amen. Nå skal vi få opp Martha, Lorraine, er du klar? Halleluja. Hei. Du er jo født på dette stedet her, er du sånn åndelig født? Ja, det er her jeg fikk vokse åndelig sett. Så det er fantastisk at jeg kan være her i dag og fortsette på det Gud ga meg en gang her på dette stedet. Du var jo bønneleder i menigheten, var du ikke det? Jeg var ikke bønneleder, men jeg var veldig sterk til å stå i bønn.
jeg lærte meg helt fra begynnelsen, så lærte jeg meg å også ha krigerske bønn. Og ja, så det er den veien jeg starter med. Og hva er det for noe, Martha? Ja, for, for du er den damen som jeg vet at når jeg leser «Stå opp, rop høyt om natten», når nattevaktene begynner, da vet jeg at det, for det gjør du veldig ofte. Og jeg vet at og du står og du utøst ditt hjerte som vann for Herren, så også løft dine hender til han for dine barns liv, de som faller om av sult på alle gatehjørner. Og jeg vet at du er den som roper om natta, og du roper og du skriker og du gråter og du hyler og du kriger. Kan du fortelle litt om hva det er? For det, kjenner ikke du deg igjen? Jeg kjenner meg veldig igjen av veldig mange verser her, men det var veldig sterkt med det bibelverset her. For når du øser ut ditt hjerte foran Herren, så kan, og du har et åpent hjerte for hva Herren vil gjøre, for det handler ikke om meg i det hele tatt, det handler om hva Gud vil. Så når du liksom underlegger deg Gud, og du bare øser ditt hjerte, og bare, Herren bare kom, liksom bare gjør hva du vil, her er jeg. Jeg er ingenting, men i deg så kan jeg gjøre så mye, for han er mektig til å gjøre alle ting. Han er mektig til å gjøre det umulig mulig. Og når du legger deg foran Herren sånn på den måten der, så får jeg meg mange overraskelser. Og stort sett så er det å bryte gjennom, og da kommer det, og det er ikke noe jeg vil. Jeg vil ikke være den gærne til å be. Jeg vil gjerne be stille bønner, som jeg har sett rundt omkring mange ber. Så har jeg sagt til Herren en gang, liksom bare, Gud, hvorfor må jeg be sånne bønner? Hvorfor må jeg be? Men så sier Gud bare, det er det jeg har kalt deg til. Og da liksom falt jeg til ro. Ok, Gud, jeg får være den gærne. Og så for at det er det du vil at jeg skal bryte gjennom bønn. Du vil at jeg skal be dine bønner, ikke mine bønner, men dine bønner, det du legger på mitt hjerte. Og det er det som har vært veldig spesielt, da, for at du må være lydig Gud. Er du ulydig, så er du miserabel. Altså, føler deg bare helt elendig. Så, og da må jeg bare underlegge meg det Herren sier. Og da ofte så kommer de type bønnene som dette her. Og har jo veldig nød for de unge da. Ja, veldig nød for familier, barn, ungdommer, for nasjonen. For det som holder på å skje rundt omkring. Og vi har på en måte blitt underholdt og vært undertrykt under Satan. Men det bare taler vi ut nå, at det er det slutt på. Nå er det nok. Nå er det en hær av Guds brud som reiser seg opp av våken og innta landet sitt, innta det Herren har gitt oss. Det er det jeg kjenner, og jeg har bare kjent det på veldig lenge. Så jeg går rundt og proklamerer og ber sånne gærne bønner og skriker ut og hyler. Og midt i natten så kan jeg også le, for at i latter så er det glede, styrke og seier. Amen. Latter også åndelig, og begynner å le og bare kjenne at du kan le. Det er jo også, det er også bønn. Jeg hadde aldri klart å le sånn av meg selv. Altså, det er sånn latter som er bare overnaturlig latter, som ikke du klarer å stoppe. Og da er det seier. Amen. Amen. Men jeg tenker på dette her, å hyle og skrike. Altså, det er klart. Kvinner kan hyle og skrike, og vi kan virkelig hyle og skrike, for den som har blitt mamma vet at det er, altså, å være stille da, det er jo, altså, det står, i Jesaja så står det, barnet er kommet til modermunnen, står det, men det er ikke kraft nok til å føde. Ja, men hva er som bringer kraft? Noen ganger, ikke sant, hvis vi skal be stille bønner, og det er bare trøkk på det, går det an da? Nei, og det er fordi at det må et trøkk til for å fødes fram, og da må det et skrik og et brøl til. Amen, sånn er det, da er det liksom ikke, for det skal gjennom. Og det er jo, jeg tenker på, i karate da, som er japansk, ikke sant? Altså i hvert slag, ikke sant, så skal de brøle og skrike for at slaget skal bli kraftigere. Amen, og sånn er det jo. Jeg mener, det var hun ene hjelpepleieren, hun sa til meg, må du skrike så fælt? Ja, tenker jeg, må det!
Skjønner du, det var jo så vondt at det holdt på å eksplodere, ikke sant? Du bare kjente at du var bare revet i filler, ikke sant? Det eneste var jo bare å brøle og skrike. Amen. Og så kommer det, så vi må få kraft. Amen, vi må få kraft. Amen, vi må ikke være så lurer på hva naboen lurer og tenker om oss, eller hvem den tenker, ikke sant? Jeg tenker på, det er den nøden, den kjærligheten som Herren setter i oss. For vi er frie, men det er mange som trenger å bli satt i frihet. Og jeg tenker at når du har den kjærligheten, den nøden, som er for veldig mange menneskers liv, så er det en smerte som du bærer på, da, som må fødes fram. Og den kan ikke fødes med stille bønner. Det går ikke. Når du har det vondt, når du kjenner i sommer, så satt jeg faktisk på en restaurant i London, så kom det en bønnenød og en sånn sorg over meg, at det første jeg tenkte på, det var faktisk Jan, det var veldig sprøtt. Men så prøvde jeg å få det over på noe annet, og jeg måtte gå ned på toalettet, og så måtte jeg begynne å be. Men vet du hva, det var bare sånn, jeg kunne ikke gjøre noe annet, for det var bare en sånn nød i mitt hjerte. Det var sånn nød, og det tenker jeg at det, for når nøden er lagt der, så må du bare rope det ut, og da må det, og det var som en annen dame sa også, som jeg vet, som ber dag og natt, hun sa, det er ikke det at jeg har så lyst til å be, men jeg klarer ikke la være, for ilden brenner i meg, ikke sant, nøden brenner, amen, man brenner, amen, i Jesu navn, det er kjærlighetens brann. Amen. Jeg skjønner at alle er ikke kalt til det, men jeg mener at alle kan være med å føde en eller annen gang i livet. Og det er viktig at man får det åpenbart, at det er Herren som legger det i deg. Så om Herren legger en stille bønn, det er ikke noe gærent i det. Altså, da får du gjøre det. Det er mange ganger jeg ber stille bønner også. Det er ikke det at jeg må være gæren for Gud hele tiden. Det handler ikke om det. Men det handler om å være lydig det Gud kaller deg til å gjøre i det nuet. Så det også, å være lydig og underlegge deg det Herren vil i ditt liv, i der du er. Akkurat nå så tenker jeg at det er viktig at du bare er i lovprisen til Herren og bare hengir deg han, bøyer deg for han og er lydig i det han legger i ditt hjerte. Jeg tenker at det er en nøkkel til å komme til den krigerske bønnene som Gud vil ha deg ut i. Jeg tenker det er en nøkkel i det. Amen. Grunnen til at jeg også snakker om det er jo fordi at når vi ber her og kommer til å be, ikke sant? Vi kan ikke be stille bønner her, for vi lager jo egentlig ikke TV-underholdning for deg nå. Vi krever at du forventer at du er med oss og blir med og ber. Amen. Og at du blir liksom begeistret for å være med og be. Og kanskje du er sånn som har lyst til å be, og du kjenner liksom den brannen, så har du aldri tort det. For der du ber, så skal det være stille bønner, det skal være orden, det skal være en av gangen, og det skal være sånn. Amen. Kommer du til Afrika eller Latinamerika, så er det jo ikke sånn, da ber man i munnen på hverandre, for viksen er jo at alle ber. For da blir det enda mer trøkk. Ja, det gjør det. Enighetsbønner, det er kraftig. Og det er der vi får seier gjennom våre bønner i enhet. Og så tenker jeg at vi er lys og salt også. Vi er her for å være lys for de som trenger det. Og hvor viktig det er at vi ber de bønnene Gud kaller oss til å be. Amen. Det er kjempeviktig. Og så vil jeg gjerne dele det jeg kjente her før vi begynte møtet her, så hadde vi litt låsang, og da så jeg et bilde av en ung jente som er i Israel. Jeg vet ikke hvem henne er, jeg kjenner ikke henne, men jeg så et syn av henne med israelske flagg på ryggen, og hun ropte ut på full hals, Jesus, og det er så mektig bønn. Det Gud legger ut, selv om det er bare ett ord, men hvor mektig det er navnet Jesus. Og hun sto og ropte på full hals, Jesus, Jesus, og det er over Israel. Og det er så mektig. Og jeg bare tenker hva det er med å løse ut da. Og så tenkte jeg over Norge, da bare kjente jeg bare en sånn nød over Norge, og bare liksom rope Jesus. Og for ikke så... Det er kanskje 8 år siden vi var på en av konferansene, og så ble jeg kalt inn av Svein om at jeg måtte be, og jeg husker ikke. Jeg gikk opp der, og jeg bare hadde lyst til å si nei til Svein, men så hadde jeg ikke noen valg. Jeg bare kjente at Gud bare satt meg liksom rett der, og liksom jeg måtte bare være avhengig av han, bare legge meg under det Herren ville. Og der husker jeg, ropte Jesus på full hals uten å tenke meg om.
Og i etterkant, og jeg bare skalv, og jeg var så møtt av Gud der. Men så skjønte ikke jeg Gud, hva Gud ville gjøre med det. Men så fikk jeg det åpenbart etter hvert, og det var en dame som ringte inn på Kolsenter, eller Visjon Norge. Og da sa hun til meg at Helligånden kom som en vind og bare blåste inn med sin kraft og sin herlighet, så hun bare datt bakover, og det var ingen til å holde henne. Men så sa det skjedde ingenting, for det var fra Herren. Mm. Da var Helligånden til stede ved at du ropte ut liksom Jesus. Amen. Kan ikke du be det som er på hjertet ditt for landet nå? Amen. Takk, Jesus. Vi takker deg og ærer deg, Jesus, for det du gjør i denne tiden, Herre. Vi takker deg, for du er allmektig Gud, Herre. Ingenting er umulig, Herre. Og vi takker deg, Herre, for den jenta jeg så i synet, Herre, far i Israel, Herre, som ropte Jesus! Jesus! Takk, Jesus, for du kommer over ditt løftet land, Herre, over ditt land, Herre. Takk, Jesus, Herre. Takk for at du griper inn, Herre, Israel akkurat nå, Herre. Med din ånd, med din ild, Herre, far. Takk for at du kommer med din rettferdighet over det som skjer over Israel, Herre. Takk, Herre, for du beskytter ditt folk, Herre. Du sender og løser ut dine engler, Herre. Å, far, og du beskytter, Herre, og ditt folk er Israel, Herre. Jesu blod, Herre. Jesu blod, Herre, over Israel, Herre. Jesu blod i hvert gate, i hvert hjørne. Jesu blod over barna, familie, over Herren. Jesu blod over regjeringen der, Herre. Takk, Herre, for du regjerer over Israel, Herre. Kom med ditt rike, la din vilje skje, sånn som i himmelen på jorda. Over Israel, far. Å, vi ber for ditt land, Herre. At du kommer, Herre, og griper inn, Herre, og løser ut det som skal løses. I Jesu navn, Herre. Vi binder makter og myndigheter, for ditt ord sier at det vi skal binde, Herre, det vi binder på jorda skal bindes i himmel, Herre. Og det vi løser på jorda skal løses i himmel. Så vi binder makter og myndigheter som er reist opp, Herre, mot de sivile, Herre. Vi binder opp de makter og myndigheter, Herre. Å, far, i Jesu navn, Herre, så løser vi ut, Herre. Vi løser ut de som har tatt de gisler, Herre. Vi løser dem ut i frihet, Herre. Å, vi taler frihet, Herre. Vi taler din frihet her over dem, Herre. Takk, Herre, for du kommer med din frykt, Herre. Guds frykt over disse terrorene, Herre. Å, for vi har ikke makt mot kjøtt og blod, sier ditt ord, Herre. Å, vi har, Herre. Å, far, vi ber, far, at du, Herre, kommer med din ånd, med din kraft og din herlighet, Herre. Å, frelser, Herre, de som, Herre, har et hjerte til å bli frelst, Herre, for du kjenner hjertene. Du kjenner livene, Herre. Du kjenner de, Herre, de som driver og dreper. Far, du er mektig, Herre, til å åpenbare deg for dem, Herre, til å forvirre dem som du skal forvirre, far, for at dem skal bli satt i frihet, far, i Jesu navn, Herre. Å, far, vi velsigner Israel nå, far, i Jesu navn, Herre. Og så be jeg for Norge, Herre. Å, vi roper Jesus for Norge, Herre. Fra sør, øst, vest og nord, vi roper Jesus. Kom, Herre. Kom, Jesus, over Norge, Herre. Vi ber om din nåde, Herre, over Norge, Herre. Vi ber, Herre, at du kommer og frelser, Herre. Å, far, du kommer og frelser ungdommer, Herre. Og at du kommer og frelser familie, Herre. Du kommer og frelser barn, Herre. Å, far, vi ber, far, for den nye generasjonen, far. At du griper inn, Herre, i deres liv, Herre. Å, far, åpenbar deg, far, for barna, Herre. Åpenbar deg for ungdommene, Herre, far, i Jesu navn, Herre. Å, la dem få se deg. La dem få se deg, Herre. Vekk dem opp, Herre. Kom med ditt lys, Herre, over deres liv, Herre. Å, far, i de forskjellige miljøene, Herre. Far, over, Herre, over skolene, barna,
fare. Universitetet, høyskole, kom med din ånd, Herre. Kom med din ånd fra din syvinne, Herre. Og frels dem, Herre, far, i Jesu navn. Kom, Jesus, vi taler frihet. Vi taler frihet. Vi taler frelse over barna og ungdommene. Vi taler, Herre. Å, far, at du kommer, Herre, og reiser dem opp i denne tiden, Herre. Du vekker dem opp fra all Satans løgner. Å, far, i Jesu navn, vekk dem opp. Vekk dem opp, far. La dem få se, Herre. La dem få se at du er veien, sannheten og livet, far. Vi ber for deg, far. Å, far, løs dem ut fra lenker og bånd. Fra avhengighet, fra narkotika, pornografi, Herre. Å, far, forvirring fra seksualitet, far. Å, far, åpenbar det for dem, Herre. Å, far, og løgn må bare gå. Vi tar autoritet over løgnen. Løgn må bare gå fra barn og ungdommene, far. I Jesu navn. Takk, Herre, for du løser de lenkene. Du løser dem ut. Du løser dem ut i Jesu navn. Ved autoriteten du har gitt oss, Herre. Far, i Jesu navn, vi tar den autoriteten, Herre. Far, i Jesu navn, Herre, og vi befaler dem i frihet. Og fra pornografi, fra forskjellige typer forvirring, Herre, far. Fra løgn, fra depresjon, fra angst. Vi løser ungdommene ut og barna. I Jesu navn. I Jesu navn, takk Gud, for du er allmektig Gud, Herre. Du er allmektig Gud, ingenting er umulig for deg, far. Å, du er større enn alt. Du er større, Herre, omstendigheter og situasjoner som de barna og ungdommene går gjennom, far. Å, far, å, vi roper til deg, Herre. Vi roper til deg, Herre, for barna og ungdommene, far. Å, Jesus, Jesus, Jesus. Å, takk, Herre. Og så ber vi, far, for foreldrene, Herre. Å, vekk dem opp, Herre. La dem se hva som foregår i hjemmene sine med barna sine, Herre. Vekk dem opp, far, så de kan ta tak i de tingene de skal ta tak i, far. Gi dem frimodighet, Herre, til å si fra på skolene, Herre, det som er rett og hva som er galt, Herre. Å, far, kom, Herre, gi dem den frimodighet, Herre, til å stå for de verdiene, Herre. Å, for de prinsippene, Herre. Å, far, som de har fått, Herre, fra bibelskolen. Herre, far. Å, far, i Jesu navn, hjemmene sine, far. I Jesu navn, Herre. Jeg ber også, far, at det kommer en utholden sånn her over ditt folk, Herre. Jeg ber, far, og vi løser ut i dag, Herre. Utholden sånn, Herre, til å be, Herre, og til å holde ut løpet, Herre, far, i deg, far. Å, far, i Jesu navn, Herre. Bønnen sånn, vi løser ut bønnen sånn, Herre, over ditt folk, Herre, til å be, Herre, for hjemmene sine, Herre, for barnebarnet sine, Herre. Å, far, i Jesu navn, Herre, kom med bønnsånd over dem, far. Nå, i Jesu navn, Herre. Å, Jesu blod. Vi påkaller Jesu blod over barn, familie, Herre. Vi påkaller Jesu blods beskyttelse, Herre, over Norge. Jesu blod, Herre. Jesu blod. Jesu blod. Jesu blod over Norges grenser. Jesu blod, Herre. Jesu blod i vår skole, Herre. Jesu blod, Herre, over barna, ungdommene, familie, ekteskap. Jesu blod. Vi påkaller Jesu blod, Herre. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Hellige Ånd. Vi ærer og priser deg. Takk, Herre, for du gir oss langt mye mer enn hva vi har bedt, Herre. Å, takk, Herre, for du hører rettferdens bønn, Herre. Takk for at du er med oss til dagens sende, Hellige Ånd. Takk, Herre, for du er vår hjelper i alle ting, Herre. Du hjelper ditt folk, Herre, i det de trenger i dag, Herre. Takk, Herre. Å, far, for ingenting er umulig for deg, Herre. Du er mektig, Herre, til å løse ut de folk, Herre.
fra alle omstendigheter, fra alle situasjoner, Herre. Åpenbar deg for ditt folk, Herre. Å, far, at du har tatt med deg alt på Golgata korset, det de opplever nå, Herre. Du har tatt med deg, og du har betalt en pris på Golgata korset, Herre. Reis dem opp i dag, Herre. Styrk dem med din kraft og med din ild og din herlighet nå, Herre, far. I Jesu navn, Herre. Takk, Herre, for du har omsorg over din brud, far. I Jesu navn, Herre. Takk, Jesus. Vi ærer og priser deg, Jesus. Takk, vidunderlig Jesus. Vi takker og ærer deg. For ingen er så god som deg, Jesus. Alt ære, alt lovprising er til deg. I Jesu navn. Amen. Takk deg, Jesus, for at du er vårt lys. I en mørk tid så er du det lyset som skinner og viser oss vei, Herre. Takk, Far, for at vi kan stole på ditt lys, Herre. Og vi kan gå etter ditt lys, Herre.
Takk deg for det lyset du har tent, det har du tent i oss, Herre. Og takk deg for at vi kan bare påkalle ditt navn, Jesus, så er vi en del av det lyset. Halleluja, Jesus. Ja, Herre, vi bare fortsetter å dra på ditt nærvær, Herre. Vi bare fortsetter å flyte i den atmosfære som du har tilveiebrakt her. For dette handler ikke om oss, men det handler om deg og deg alene. Vi bare takker deg for den himmelske balsam som flyter ut fra dette stedet nå, Herre. Og takk for at du hele veien fyller på, Herre. Takk for strømmer av nåde i kveld som går ut på lufta. Vi takker deg, Hellige Far, for vi kan få lov å lukte godt. Vi lukter godt i din atmosfære. Og la vi som dine barn, som troens barn, la vi bære med oss den himmelske sødme som du utgyter over oss. La bare tilbedelsen stige opp fra dette sted. Og la det være et fullt fokus fra hjertene, Herre. Ikke la vi følge med på det som er rundt oss. Hva denne verden har å tilby. Hva landet vårt står i. Men la det handle om den enkelte nå. Og deg, Jesus. Og takk og lov, Herre, for en åpen himmel over Norge. En åpen himmel, Herre. Halleluja. Takk for en aktivisering av dine engler, Herre. Jesu Kristi navn. Og vi bare takker deg, Hellige Far, for du vekker bruden i Norge. Du vekker de troende i Norge. Du vekker oss som har sagt ja til Jesus Kristus. Jeg bare takker deg, Herre, for en himmelsk atmosfære og velduft over vår nasjon. En velduft som gjør at mennesker får lyst til å søke deg. En velduft som gjør at det, og troens barn får lyst til å søke deg. Gjennom enhet og gjennom fellesskap. Jeg takker deg, Hellige Far, for en vekkelse. Den begynner i det enkelte mennesket. Og i vekkelsen, la lovprisningen virkelig lyde ut fra våre hjerter, Herre. La røsten vår lyde som en basun. Ja, i proklamasjonen så trengs det å være en trompet. En røst som er skarp i vår tid. Ramana sandori kibara sindiliando. Takk og lov, Herre, for meg å vende seg til deg, så går vi ikke tomhendt tilbake. For den som søker deg skal finne deg. Og den som banker på hos deg vil du lukke opp for. Rabba sandori kiaramana sandora. Vi takker deg, Hellige Far, for vi kan få lov å tre fram for ditt åsyn. Vi kan få lov å kjenne på det gode som du har for oss. Vi kan få lov til å være bærer av den illen og den flammen som vi er som dine barn. Og jeg bare ber for deg troende, Herre. Jeg bare ber for deg gjenfødte kristne i Norge. Jeg ber om enhet i Jesu navn. Rosondi. Jeg begjærer enhet i Jesu Kristi navn. Ikke la meg vakle. Ikke la meg sjangle. Ikke la meg vingle. Men la meg være forankret med begge beina på klippen som er Jesus Kristus. Jeg bare takker deg, Hellige Far. Og la din ånd bare flyte gjennom oss. La din ånd bare være en hjelper og for andre mennesker i det forløses noe gjennom vår munn fra vårt hjerte. Og jeg bare takker deg, Jesus Kristus. Og så bare vil jeg be ut den bønn som du ba, Herre. Det som du formante dine disipler i den tid du gikk her på jord. For du sa det i de tid, Herre. Vi skal be høstens Herre om å drive høstarbeidere ut til den høst. For høsten i Norge, den er moden. Ja, markene, se, de er alt hvite til innhøstning. Se, mennesker, de står klare. Mennesker er der ute. Men det handler om deg og meg som Herrens arbeidere, som vi begjærer å løse ut høstarbeidere nå, i navnet Jesus. Vi løser ut kvinner og menn, brødre og søstre, som kan være Herrens løpegutter eller løpejenter, alt ettersom. Jesus, Herrens æren har hast, så la meg virkelig i en tid som dette reise oss opp og proklamere Jesu blod over vår nasjon. Vi proklamerer Jesu blod over vår nasjon. Vi begjærer et blodvasket Norge i Jesu navn. Vi begjærer Jesu blod fra Finnmark i nord. Jesu blod over Lindesnes i sør. Jesu blod over vest og øst i Jesu Kristi navn. Takk og lov, Herre.
For vi kan få lov til å bære vårt land i bønn. Vi kan få lov å være voktere på muren i en tid som dette. Å, Jesus Kristus, det er et privilegium å komme inn for nådens trone med en hele nasjon. Det er et privilegium å be for den enkelte mann og kvinne. Men nå ber vi i fellesskap for en hel nasjon. Vi ber for 5,5 og velsede millioner nordmenn på dette bønnemøtet. Vi ber for Norge som en nasjon. Vi ber for kongehus, regjering og storting. Vi ber i Jesu Kristi navn for dette landet som du har gitt oss, Herre. Og vi bare takker deg, Hellige Far, for den åndelige arven som tross alt ligger her. La oss som lever i vår tid bære den med oss og være en ild, en brennende ild som er å bringe mennesker til frelse. For det handler det om nå. Det handler om at det er du og meg, vi som er i rommet her, men også dere som sitter hjemme. Nå handler det kun om en ting. Det er sjelers frelse. Det handler kun om en ting nå. For verden er så urolig. Alle ting er på en måte i kaos. Men det er en ting som står fast, og det er Jesus Kristus. For at du er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Så la oss vitne mens det ennå er dag. La oss søke, når vi søker Herren, mens han er å finne, så kaller vi på han den stund han er nær. Vi takker deg, Jesus Kristus, for vi kan få lov å være i hjertet av Oslo, å være i Norges hovedstad, å være her, så omtrent her som myndighetene er. Vi takker deg, Jesus Kristus, for det trengs som aldri før å be og rope og vokte vår nasjon, og være med og løfte opp deg som har fått et ansvar i vårt land. Jeg ber i Jesu Kristi navn om at din ånd må åpenbare seg for en politiker etter politiker. For det er kun den hellige ånd som åpenbarer om synd, rettferdighet og dom. Og jeg bare ber for politiker etter politiker. Jeg ber deg for parti etter parti. Det er menneskene det handler om. Det er ikke politikken som sådan, men det er hjertene til disse menneskene, Herre. Jeg ber i den Herre Jesu Kristi navn. Halleluja! Å, Jesus Kristus, takk for at du kommer med ditt velde og fyller enhver politiker nå, Herre. Takk for at du kommer med et vendepunkt i det politiske miljøet, Herre. Et vendepunkt, Herre. De har sin politiske agenda. De har sine saker. De har det sånn og sånn og sånn, så de jobber. Men du kan komme med et vendepunkt i de politiske rekkene, Herre. Et vendepunkt fra himmelen. Et vendepunkt som fører hjertet til tro. Et vendepunkt som gjør at de begynner å lovprise Herren. Vi bare tilber deg, Jesus. Vi bare ærer deg, Jesus. Vi bare takker deg, Hellige Far. Jesus Kristus. Å, takk og lov, Herre, for det ekte. Takk for det ekte. Å, takk for overgivelsen. Takk for det ekte. Å, rabasia damana sandori. For det handler nå om å be ned nærværet fra helligdommen over vår nasjon. For når nærværet av Herren er til stede, så kommer friheten. Når nærværet av Herren er til stede, så kommer forløsningen. Når nærværet av Herren er til stede, så legger en seg ned og bare blir desperat etter mer av Herren. Og det er derfor vi er her i kveld. Vi er desperate etter en forandring i vår nasjon. Det er derfor vi er her på dette sted akkurat nå. For vi begjærer en forvandling over vår nasjon i kraft av navnet Jesus. Og så takker vi deg, Hellige Far, for vi kan svinge troens sverd. Labro sando di miniendo. Og åndens sverd. Halleluja. Og vi takker deg, Jesus Kristus, for vi har det sterkeste budskapet. Vi har fredsbudskapet, samtidig som vi har budskapet om framtid og håp. Takk og lov, Jesus Kristus, for det lyder et rop over vår nasjon. Det lyder et vekkerop over vår nasjon. Halleluja! Takk og lov, Jesus Kristus. Den bønn du ber i ditt hjem, den er som en ringeklokke for vår nasjon. Din bønn, den er med å vekke opp mennesker i vår nasjon. Din bønn er viktig. Din bønn er kraftig. Din bønn er nødvendig. Og din bønn vil skape en forvandling i Jesu Kristi navn. Så vi gir all ære til Jesus. Vi gir all ære til han. Han som kan gjøre mer enn alt. Langt utover det vi ber og forstår. Etter den kraft
som er virksom i oss, i Jesu navn. Amen. Dere, jeg må bare si noe her som kom til meg spesielt i dag på en sterk måte. For dere som følger TV Visjon Norge, dere vet at vi bruker tid i dette med tilbedelse. Og der er det en døråpner, dere. Der ligger en hemmelighet for oss alle i det med å tilbe Herren. Og da var det et ord som kom til meg. Og det var Jesus som ble fristet i ørkenen. Og han sier i Lukas 4,8, men Jesus svarte til djevelen og sa, det står skrevet, Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene. I tilbedelsen, dere, så kommer du dypere inn. Du kommer bredere inn. Du når lenger. Du forstår mer av det som Herren vil åpenbare for deg. Derfor så har vi disse søstrene her med overgitte hjerte, som synger fra hjertet, som har fokuset forløst fra hjertet. Og det er tilbedelsen, dere. Tilbedelsen, den tar kontroll over den verslighet som vi alle lever i. Husk på at det er du og meg. Vi er ikke av denne verden, men vi er bare i denne verden. Men mens vi er i denne verden, la meg ha blikket festet på han og han alene. Og jeg bare takker Jesus. Måtte det bli en ny tid for tilbedelse i Norge. Måtte det bli en ny tid for tilbedelse i våre liv. En tilbedelse som bringer fram en velduft fra Herren. En tilbedelse som får det til å lukte godt. Og jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg vet i alle fall, når det lukter vondt, og jeg har luktet fjøs i 30-35 år, men nå er det en helt annen lukt som jeg er bærer av. Jeg er med opp og lukter Jesus gjennom en overgivelse. Og gjennom en tilbedelse, dere, så husk på det. Når vi tilber Herren, bare skru mobiltelefonen vekk. Og bare la alle andre ting passere fra ditt tankesett og fra dine gjøremål. For det handler kun om deg. For er det noe vi har lyst til, de som er på møte her, de som er Inger i spissen som har satt i gang disse bønnemøtene her, og det er at den enkelte, at vi alle skal få maksimalt ut av Herren. At vi alle skal komme dypere inn, trenger oss dypere inn i den ånd som er til veie brakt for oss. Og da trenger vi fullt fokus, dere. Da trenger vi å være i tilbedelsen. Reis deg gjerne opp der hjemme når du kan det. Løft hellige hender når du har mulighet for det. Ja, la strømmer av nåde virkelig fylle ditt hjerte, sånn at du blir fylt opp. Og når vi er fylt, da er vi klar til å gå ut og være Herrens vitne i Jesu navn. Priset være Herren. Amen. Grander earth has quaked before, moved by the sound of his voice. Seas that are shaken and stirred can be calmed and broken for my regard. Through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. And through it all, my eyes are on you, and it is well. Far be it from me to not believe, even when my eyes can't see. And this mountain that's in front of me will be thrown into the midst of sea. And through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. And through it all, my eyes are on you, and it is well.
waves and wind, still know his name. So let go my soul and trust in him. The waves and wind, still know his name. So let go my soul and trust in him. The waves and wind, still know his name. The waves and wind, still know his name. It is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. Through it all, my eyes are on you, and it is well with me. Through it all, my eyes are on you, and through it all. Through it all, it is well. Through it all, my eyes are on you, and it is well. Vidunderlig. Huh. Oh, vidunderlig, Jesus. Oh, Hellige Ånd, vi bare ber om at ditt nærvær skal bare fylle hvert enkelt hjem nå, der hvor mennesker er, Herre Far. Jesus, noen som har koblet seg på oss. Amen, at mennesker skal bare få en berøring og bare kjenne at det smak og kjenn at Herren er god, står det i salmene. Amen. Halleluja. Og det er noe med det. Han er virkelig god. Amen. Og vi kan rope til han, og han vil svare oss. Amen. Halleluja. Og det er klart at det noen ganger så er det er jo noen ting vi ber om som er vanskelig. Noen ting vi ber om som er mer krevende, som gjør at vi trenger å stå fast, holde ut og ikke gi opp. Amen. Nå skal vi ha en mann som ikke gir opp. Som holder ut, amen, og som er også et bønnesvar for oss som har bedt for ungdommene i lang tid, og det er Levi Jensen. Halleluja, kom opp her. Amen. Halleluja. Ja, du har en brann og en nød, og du klarer ikke å stå stille, du. Nei, det er sånn, det er brenner, så er det bare å stå på, vet du. Halleluja. Ja, du brenner, og du må gå ut. Ja, jeg må det. Så det er det som er viktig, det er at alle de som brenner for noe, at de gjør det og ikke setter seg ned, men går ut og gjør det, enten det er i bønn, lovsang, evangel,
Altså, gjøre noe, lage noe, sette i gang. Amen. Yes, men nå bare gir jeg deg ordet, jeg. Ja, så herlig. Vet du hva? Det er så fint å være her til stede. Det er en masse generaler her som har stått i lovprisning, og da lander vi da salvesen, og det blir bare flott alt sammen. Halleluja. Fint å ha dette på live, ikke sant? Halleluja. Du skjønner da at jeg går jo rundt og gjør Herrens vilje, og mange blir frelst og sånt nå. Og oppimellom det så har jeg fått profetiske ord innimellom, og det som har spesielt treffet meg det siste, det er jo det ordet du tok i stad, Inger, og jeg har lyst til å prate litt om det. Det står da i jeg skal ikke lese Bibelen, jeg skal be. Det står i Jesaja 37, og det står i 3 og vers 3 og 4, og da står det: de sa til ham, så sier Hisika, denne dagen er en dag med trengsel og tukt og vanære, for barna er kommet til munningen av livmoren, men det er ingen styrke til å føde. Så det her og det som han har sådd inn, det er jo trengsel, det er forkastelse og alt, men at det høsten er stor, og den er klar, og dette her med å pushe, tenke på det, at det gravide kvinner, de ligger ikke der og venter på at det fødselen bare skjer, men det er et samarbeid med jordmor og også fostere, og så må kvinnen bare pushe på, og det tenker jeg, det var det du sa, Inger, at det gjør man i bønn, forstår du, også at man reiser seg opp og står på klippen, altså, og så bare og går imot dette her som prøver å hindre. For jeg tenker at vi har ikke kamp mot blod og kjød, men vi har kamp mot makter og myndigheter. Halleluja. Så det er det som rører mitt hjerte i denne tiden her. Jeg har lyst til å bare legge den tiden her framfor Herren, fordi at nøden min er jo da over de ungdommene, over den utfordringen som er da i skolen, sånn som du nevnte, Inger, dette her med rus og masse sånt nå. Det er tøffe tider på skolen. Men vet du hva? Vi står på klippen, vi regjerer med Jesus Kristus, og vi kan bare ta og så ordne dette her i ånden. Halleluja. Så skjer det store ting i dag. Halleluja, halleluja. Jeg har lyst til å nevne en liten ting til, Inger, fordi at nå nærmer vi oss dette her med Halloween også. Og jeg har sagt på nettet det, at det er fint også å tenke seg å ta noen dager i faste over nettopp din by, for det er en sånn åndelig aktivitet som ikke er godt, og så kan da få ungdommer inn i feil modus, så at vi tar tak i dette her også. Halleluja. Bare priser deg, far. Vi bare legger hele den nasjonen her lett i dine hender. For du har blødd for den, Jesus. Du har dødd for den, Jesus, far. Jeg hørte profeti. Du sa at du har utsatt Norge som ditt øyeeple. Og du verner Norge i dag. For utifra denne nasjonen så skal det bryte ut en vekkelse. Ja, din ånd skal utgjøres på alt kjød utifra denne nasjonen, far. Og jeg priser deg, for nå vil vi få lov til å stå her. Og vi får lov til å være med på det. Vi får lov til å be din vilje, far. Halleluja. Sånn at Jesus kan bare omfavne alle de barna tusenvis. Kommer stormene til Jesus i denne tiden her. Jeg har lyst til bare å prise deg, min mester. Halleluja. Det er vekkelse. Jeg priser deg, for vi har fått bønnesvar, far. Halleluja. Jeg bare takker deg, for dette skal spre seg fra Norge til Skandinavia, til Europa. At det skal bare flyte ut, far. Halleluja. At du når mennesker, du når familien gjennom de barna som har tatt imot Jesus. Halleluja. Jeg bare priser deg, far. Jesu navn. Så jeg har lyst til å bare kansellere alle Satans planer med å stoppe dette her. Halleluja. Vi bare tror på deg, Satan, i denne tiden her nå, i Jesu navn. Halleluja. Og jeg bare priser deg, far, for at din plan skal ha fremgang, far, i Jesu navn. Jeg takker deg for frelse i denne tiden her. Du reiser opp disse her flere høstarbeidere på denne tiden her, far. Jeg bare takker deg at det er kraft i våre bønner. Dersom to og tre er inn i ditt navn, så vil du bare gjøre det, far. Halleluja. Vi takker deg for bønnesvar. Halleluja. Bare takker deg for det er flere arbeidere som reiser seg opp i denne tiden her nå, i Jesu navn. Jeg takker deg for mange barn og ungdommer skal ta imot mer. Jesus. Mer skal bli frelse. La det bli rop og jubel i den nasjonen her, far, Jesu navn. Halleluja. Bare takker deg for det. Jeg satt der og hørte min bror Svein ba. Og før det så hørte jeg et ord. Halleluja. Og det Herren sa, kall på. Kall på Lazarus. Halleluja. At Lazarus må våkne opp.
Kom ut, Lazarus. Og denne her var en høstarbeider som har blitt bundet med frykt. Han har blitt bundet med religiøsitet. Han har blitt bundet med masse som ikke han har fri. Han har vært i mørket, men han har savnet og lengtet. Men han vet ikke veien. Men Jesus kaller på deg da. Du er en høstarbeider. Lazarus, kom ut i Jesu navn. Og så sa du, løs ham. Løs ham. Alle de bindingene som han har vært bundet av. Far, jeg bare ber deg at du løser alle høstarbeiderne nå. Tiden er inne nå. For mørket slukket for Jesu navn. Jeg kaller på høstarbeidere, far. Halleluja. Og jeg ber deg, far, at du setter dem fri. Du utryster dem i denne tiden med salvelse. Halleluja. Noe som har helhjertet med deg og går for din vilje og gjør resten i denne nasjonen så det virkelig kan bryte åke. Halleluja. Sånn at det blir en vekkelse i denne tiden, far. Å, jeg takker deg for du hører våre bønner i dag. Å, vi takker deg for vekkelse. For nå kommer Jesus snart. Han henter vår snart. Er du rede? Halleluja. Å, det er nå vi må reise oss opp. Å, jeg vil signe Norge som en herlig nasjon som du har vel signet, far. I Jesu navn. Amen. Å, jeg priser deg, Jesus. Kor, jeg kjenner deg med deg med herre med kiribidi. Å, jeg vodåner deg, kjenner deg med herre med karialer og kondåner. Herre, det vi kjenner deg, kirjanda. Å, Jesus. Amen. Amen. Tusen hjertelig takk, Inger. Amen. Men du, før du går, så jeg bare tenker på det. Du er jo rundt, og du ber på skoler. Og vi har jo hørt at det er ganske krise, egentlig. Det er blitt mye vold også, blant de unge. Er det flere rammer, og alt er blitt borte? Det er det. Det er det. Det skjedde, jeg tror at det skjedde mye rart akkurat i det. Det var i koronaen. Etter det så begynte det å reversere. Det ble det mørkt. Så det ble veldig galt. Det var jo det i koronaen, så begynte da Pride-greiene. Det å jobbe på overtid for å få det til. Og rett etter korona så kastet de ut biblene. Mm. Og da snudde de Gud ryggen. Når du kaster Bibel, så forkaster du Gud. Det er det som binder meg til Gud, det er Guds ord. Når du forkaster Guds ord, så skjer det vonde ting, for da stepper djevelen inn. Og da kommer rus, og da kommer vold og sånt. Noe. Så det er vonde ting. I hvert fall ble det mye verre under koronaen. Det var jo allerede, men det bare ble mye, det ble forløst. Mm, mm. Ja. Så jeg tenker, nå trenger vi, kristne reiser oss opp i den tiden her, og så tar tak i, får ting på plass. Amen. Våkne amen. Opp, Norge. Ja, amen. Yes. Amen. Ja. Ja, jeg tror på det, Jesus. Du er jo ute der og vekker opp ungdommen, og vekker dem opp og roper, ikke sant? Jeg tenker på det at du forkynner jo dem et veldig enkelt, men også klart evangelie. Ja. Amen. Ja. At det er en himmel, det er et helvete, det er en Jesus, og det er en Satan. Amen. Så det her tar de til seg, altså. Mm. Så det er noe med det, at de tar det seriøst, og det er noen som tuller, men de har en gang å gå. Men mange tar det veldig seriøst, og så blir de frelst, altså. Halleluja. Amen. Og så tenker jeg på dette du sa om Halloween. La oss be for det. Det er klart at det er jo nå blitt en sånn business uten like, men du går inn i butikk og møter på hekser og alt mulig groteske greier, liksom. Og så tenker jeg, ja, men det er det folk vil ha. Man vil ha, altså plutselig vil man virkelig ha de tingene som hører helvete til. Ja. Altså, det er jo det dreier seg om. Ja, ja, det er nettopp det. Og det er jo, jeg leste jo, det er jo klart at det kommer jo ut av dyrkelse. Jeg tenker på disse her gresskara da. Jeg leste at i gammel var jo på sånn keltisk tid, så faktisk så drev de med mennesker, for at det var en natt som var den mørkeste i året. Amen, hvor de var redde for at usynlige vesen, altså dæmoner på en måte, da, kom og ødela for dem. Da. Amen, så de offret, og de satt, og de brant dette her, og putta fett faktisk oppi disse typiske gresskara, da, satt dem ute for at det onde skulle gå forbi, at ikke de skulle plage dem. Så jeg tenker at det er noen opphav til ting som jeg tenker er ganske grotesk, da. Så det er jo ikke, det er jo liksom, det er jo, har jo ikke noe med Herren å gjøre i det hele tatt, og man kan godt le av det og alle disse tingene, men det er jo på en måte, det er jo en manifestasjon av noe som er ondt, altså, hva er det man lengter etter, liksom? Hva fra helvete ønsker man, liksom, blir manifestert? Og det, vi bare ber om at mennesker skal bare se Jesus. Amen.
Amen, la oss bare be, la oss stå opp, ja, alle som er her nå, så la oss bare be om at, amen, at de skal bare møte Jesus. Halleluja. Amen, Jesu navn. Priser deg himmelske far, altså, halleluja. At løgnen skal bli avslørt nå, far, halleluja. Sånn at de bare ser at det er Jesus vi trenger. Uansett hvilken religion vi kommer fra, eller nasjon eller miljø, far, så bare be av deg at la sløret forsvinne nå, at de kan få se Jesus, se lyset, se kjærligheten, se håpet som du har bratt for oss, Jesus. Halleluja. Halleluja. Far, jeg ber at du skal reversere den tiden som er nå, at løgn har blitt sannhet, og sannhet har blitt løgn. Kan ikke du bare rette opp det nå, så sannhet kan være sannhet. Halleluja. Sånn at vi kan få lov til oss å ta en avgjørelse her, som vi ser sannheten, far, i Jesu navn. Og så bare bryter vi det åket, far, i Jesu navn. Og så kaller vi på alle mennesker, ikke bare barn og ungdommer, men hele Norge som nasjon, ønsker at de skal bøye seg for Jesus som er kongen. Halleluja. At de skal få et møte med Jesus, alle sammen, far. Å, Jesus, jeg takker deg for at du døde for oss, far, nå, i Jesu navn. Amen. Amen. Det står i ordspråkene her vel at Herrens navn er et fast tårn. Den rettferdige løper til det og blir redda. Amen. Og du står at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så om du påkaller Herrens navn, påkaller Jesus og sier frels meg. Amen. Så løper du faktisk inn til festningen hans, og du vil bli redda. Det er bare en bønn, det er bare et rop, det er bare Jesus. Amen. Og det som er så sterkt, som jeg har vært med på, som vi har vært med på, det er jo det, Levi, at du står der ute med disse gjengene med ungdommer. Og så får du dem, så kaller du det råtassrop. Og det er å rope på Jesus. Amen. Og så står dere der, så blir det Jesus, Jesus, ja. Jesus. Amen. Amen. Og så tenker jeg, det er jo en veldig åndelig, det er en krigføring. Ja, er det. Amen. Amen. Og bare proklamere, for han er jo lys. Ja. Så bare når man står der på hvert torg og bare roper Jesus, Jesus, amen, så er det jo en fantastisk, fordi det er navnet over alle navn. Ja, det kan dere der hjemme kopiere. Det bør ikke stå og preke så mye, men vi samler dere 2-3 da på torg og roper Jesus, Jesus. Og det her er rike liv, råtassene, de liker det veldig godt, vet du. Halleluja, men det står jo det i romerbrevet, den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så enkelt. Det sa Herren til meg etterpå, vet du hva du holder på med? Nei, jeg er ikke sikker på det, jeg pleier ikke å vite det, ja, vet du. Så sier Herren det der, den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Wow, det er så stort. Og det var en annen som ringte en gutt inn på bibelsendinga mi. Og han sa, du Levi, hvis vi står i en guttegjeng i skolegården, roper det ofte sånn, Jesus, Jesus. Men jeg merker jeg blir litt snål i toppen, sier han, er det det jeg får noe, sånn? Ja, men det er den hellige ånd, sier jeg da. Amen! Å, er det det, ja? Og da skal de rope hver dag. Ja, for de kjenner de blir litt sale. Ja. Man, det er jo det man blir, man ja, blir litt sale. Ja, det blir litt sånn svingsang, vet du. Ja, ja, amen. Amen. Halleluja. Det er ikke øl, det er ikke vin, det er ikke vodka eller gin, det er den hellige åndens kraft. Det var det jo han godeste Stefan Kristiansen som sang. Oh, ja. Amen, han lagde jo en sang av det. Ja, så kult, ja. Det er ikke øl, det er ikke vin, det er ikke vodka eller gin, det er den hellige åndens kraft. Oh, wow. Så på kravet, tal i tunge, pris din herre og fulle lunger. Aha. Aha. Det skjedde i Jerusalem i det år 0. Et eller annet. Ja, at den hellige ånd kom ned. Amen. Ja, de blir alle fylt med hellige ånd og talt i andre tunger. Ja, men den sangen trenger vi jo bare for liv igjen, tror jeg. Amen. Å, den på torvene. Veldig amen. Bra. Amen. Ja. Det er en magledig sang. Ja, det er det. Ja. Amen. La oss bare strekke hånda ut nå mot Levi her også, så ber vi for han. Far i himmelen, i Jesu navn, vi bare takker deg, far, for at han er ute. Amen. Og gjør, Herre, halleluja, far, alle søndagsskoler, Herre, som ikke har gjort jobben sin til skamme, Herre. Men takk, Herre, for at du reiste opp en mann, Herre. Amen. Som har klart å fortelle Jesus til alle tenåringer, Herre, stort sett over hele landet, Herre. Far, i Jesu navn, for at de vet veien, Herre. At det bare er et rop unna, Herre, i nødens dag, Herre, i nødens tid, Herre. Når det er far, når snarene bare trenger seg på, så vet de hvem de skal rope på. Takk for at Levi har vært villig. Takk for at han har gått. Beskytt han, Herre. I Jesu navn, far, og gi han enda styrke, Herre. Amen. Så bare gå fortsatt i din fullkomne plan og vilje, Herre. I Jesu navn. Vi bare priser deg, Herre. Beskytt han, Herre. Velsign han, Herre, la han ikke mangle noen ting, Herre. Amen. Så han kan gjøre det du har kalt han til å gjøre, Herre. Amen.
Amen. Skal vi synge navnet over alle navn? Ja, amen. Funker det for dere damer? Halleluja. Halleluja, det var kanskje ikke på lista, men jeg har bare kjent at det. La oss bare proklamere navnet over alle navn. Det er Jesus. Amen. Overflodet av kildevann, vet du, det strømmer ifra han. Om du trenger legedom der hjemme også nå, amen, så bare kobler du deg på den sangen, og så er du med, og så synger du. Amen, i Jesu navn. Og så bare kjenner du at han bare får fylle deg. Amen. Halleluja, Jesus, kirira shant, orira sikirira shah, orira shant, orira shakirira shant, halleluja, Jesus, kurira shant, orira sikirira shant, o Jesus, halleluja, Jesus, kirira shant, orira shakarara shant, orira sikirira shah, o Jesus, Herre far, jeg vil bare be for de ungdommene der ute, Herre, og de barna der ute. Takk, Far, for at du bare kommer med din fred over de, Herre. Takk, Far, for at du bare gir dem en overbeskyttende kraft, Herre. Takk, Far, for at du skal sende lys i deres hverdag, Herre. Takk, Far, for at det skal være et lys i mørket, Herre. Takk, Far, for at du bare sender enda flere ungdomsledere og enda flere barneledere, Herre. Sånn at de har et sted å være, Herre. Og takk, Far, for at du bare lage mer barne-tv, og du lager mer show for disse ungene, vet du, så de blir begeistret for deg, Herre. Takk, Far, for at du bare setter i gang en sånn kreativ kraft, Herre, i Jesu Kristi navn. Takk, Far, for at du kom med din legedom og din styrke i deres sinn, Herre. Far, jeg bare takker, jeg går bare imot depresjoner og angst og selvmordstanker, Herre. Takk, Far, for vi bare binder opp nå og kaster ut i Jesu Kristi navn, Herre. Takk, Far, for at du bare skal sende dine tjenere i deres vei, Herre. Sånn at de får noen å snakke med, sånn at de får noen å være med, Herre, i Jesu Kristi navn. Halleluja. Takk, Far, for at du er der med din kraft og din kjærlighet på de skolene, Herre. Takk, Far, for at denne verden skal ikke få ta barna våre. Denne verden skal ikke få ta ungdommene våre, Herre. Nei, men du skal få lede dem, Herre. Du skal lede dem. Takk, Far, for at du utruster bare nye ledere nå i Jesu navn. Takk, Far, for at du utruster et nytt folk til å gå i dine ferdelagte gjerninger, Herre. I Jesu navn. Halleluja, Jesus. Kirira shanto, rira shi, kirira shanto, rira shi, kirira shi. Pirera shanto, yesi, kirera shanto. Vi får se om vi kan ta ønskesanger etterpå, for det tror jeg klarer ikke å finne sånn på farten. Vi tar den vi tenkte, og så ser vi, Inger, om vi klarer å finne den. Ja. Neste gang har vi det. Takk deg for at vi får være sammen her i dag, Herre. Takk deg, Herre, at du er med ditt nærvær. Takk deg for at du øser ut din ånd. Jeg takker deg for at vi skal bare få være i ditt nærvær, Jesus. Og Herre, det sitter folk hjemme som kanskje de ikke kjenner ditt nærvær. De hører vi snakker om det, Herre. Så bare be deg om at folk blir berørt av deg, Jesus. At de kan bli kjent med deg som en levende Gud som kan møte dem der de er, Jesus. Takk deg for at du er nær hos den som kaller på deg, Herre. Takk at du strekker ut dine hender, Jesus, for å berøre den som er sønderknust i hjertet, Herre. Takk at du er den som gir nytt håp, Herre. Takk at du gir nytt liv, Jesus. Takk at du vekker opp en nedbrutt ånd, Herre. Takk at du bare gir nytt håp, nytt mot og ny inspirasjon, Herre. Takk at det er masse muligheter i hverdagen, Herre, hvis vi bare kan se med dine øyne, Herre. Takk av det, Herre, at du gir kraft og du gir liv, Herre. Takk, Jesus, at der det ser helt umulig ut, Herre, der griper du inn, Jesus. Der viser du en vei, Herre. Der kommer du med ditt lys, Herre. Midt i mørket, Herre. Takk av det for det, Jesu navn, Herre. Takk, Herre, vi får stå her i hovedstaden vår, Herre, og proklamere ut dine løfter, Herre, Jesus.
ditt ord, Herre. Takk, Herre, at Norge er et kristent land, Herre. Takk at vi har korset i flagget vårt, Herre. Takk at vi skal få stå med Israel i endetiden, Herre. Takk, Herre, at vi har løven av Juda, Herre, foran vår nasjonalforsamling, Herre. Takk av deg, Herre, at vi har den også i vårt sånn riksseil, Herre. Takk av deg, Herre, at vi er kalt til å stå sammen med Israel, Herre. Takk av deg at vi skal gjøre det i denne tiden, Herre. Takk at du skal avsette alle som går imot Israel i denne nasjonen, Herre. Vi takker deg for det. I Jesu navn, Herre, be deg om Guds frykt, Herre, over vår statsminister, Herre. Guds frykt over vår regjering, Herre. Guds frykt over vår utenriksminister, Herre. Visdom, Herre. Be deg om at de skal klare å avsløre løgner, Herre, som kommer imot i Jesus. I Jesu navn, Herre. Takk, Herre, at du skal ikke la dem være så blinde som vi har sett at mange har vært. Takk, Herre, at du skal gjøre dem våkne, Herre. Du ser også dette med konverteringsterapi som kommer innover landet vårt, Herre. Det skal bli forbudt å be for folk som sliter med ting, Herre. Vi bare går imot det i Jesu navn, Herre. Takk av deg. Det skal aldri være forbudt å be for mennesker, Herre, i denne nasjonen, Herre. Som Hans Nielsen Hauge kjempet for, Herre. Vi skal kunne tale fritt, samle oss fritt, Herre. Det skal ikke være en stat som bestemmer hvem som får forbønn og ikke, Herre. I Jesu navn, taler bare frihet over ditt folk i denne nasjonen, Herre. Frihet over ditt folk, Herre. Takk, Herre, at vi skal ikke la oss binde av hva slags føringer fra ulike departement, Herre, som går imot ditt ord, Herre. Vi skal bare ta imot folk med omsorg, Herre, og kjærlighet, Herre. Og ditt ord, Herre, i enhver situasjon, Herre. Ikke menneskevisdom i menighetene, Herre, men ditt ord, Herre. I Jesu Kristi navn, Herre. I Jesu navn. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you, for you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. Promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise.
promise keep a light in the darkness. My God, that is who you are. You are. We make a miracle work, a promise keep a light in the darkness. My God, that is who you are. Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Å, Jesus, du bare ser de som bare er der ute, Herre, som søker ditt navn, som søker ditt åsyn, Herre. Bare la de kjenne at du er veien, du er sannheten og livet, Herre. Og du har en vei videre, Herre. Amen. Du berører de akkurat nå i denne stunden, Jesus. For you are, we make a miracle work, promise keep a light in the darkness, my God, that is who you are. You are, we make a miracle work, promise keep a light in the darkness, my God, that is who you are. You are, we make a miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Halleluja. Ja, Herren vil komme med et budskap i tunga nå i Jesu navn. Shira barala sakanto. Ora la sakinti kiriandori la sakibro. Shiriandori la sakibro. Lese kintori andori. Iri, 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 iri andori la sakibro, lese kiri andori, iri andori la sakantu, ibra, lese kiri ando, iri ando, Jesus. Halleluja, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg er kommet for å utgyte av min ånd over denne nasjonen. Og jeg vil bruke deg, du som har sagt ja til meg i ditt hjerte. Jeg går foran deg. Jeg går sammen med deg. Jeg bor i deg. Og jeg vil utgyte av min ånd, som er din hjelper. Lær deg å stole på meg. Lær deg å bruke meg. Og hold fast på mine løfter. For når du søker meg, så skal du finne meg. Når du banker på hos meg, så lukker jeg opp. Jeg lukker opp på vidt gap. For jeg vil omfavne deg og dra deg inn i mitt nærvær. Shibara la sakinti. Ori andori la sakibro. Lese kintori andori la sakinti, shekibra la sakantu, iran andori andara la sakinto kuri andori, lese kibro la sakantu, iran ando kuri ando, lese kibra la sakinti, iri, iri, iri andori la sakinti riando. Men jeg som den høyeste Gud vil at du skal bruke mer tid sammen med meg. Jeg vil at du skal åpne ditt hjerte sånn at jeg får plass inn i deg. Jeg vil at du skal legge av deg hva denne verden byr, for jeg har så mye mer. Det jeg har er så mye sterkere. Hva jeg kan gjøre gjennom deg er langt større enn hva denne verden kan tilby. For jeg er den som har all makt i himmel og på jord. Og jeg trenger deg for at denne nasjonen skal bli frelst. Jeg trenger deg
for å være mine fotfar i denne tid. Jeg trenger deg for at du skal bære fram mine løfter og mitt budskap. Jeg trenger deg som er villig. Jeg trenger deg som er overgitt. Jeg trenger deg som setter meg på førsteplass. Ora lascia canto curiando. Oriando ra la sakinti. Ira la sakantu. Ori bara la sakintori la sakinti. Ibra la sakantori. Ira nandori la sakibro. Lese kiriandori la sakanturi. Ibra la sakantori. Iri, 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 iri andori. La sakinturi ando. Jesus Kristus. Selv om tidene skifter, ja, i det naturlige så går rentene opp og ned. Men jeg er den samme fra nå og til evig tid. Du skal vite, og du må vite, og du trenger å vite, og du trenger å bli påminnet om at jeg sitter ved kraftens høyre hånd, og jeg vil utgyte fra meg det som du trenger. Jeg vil transformere fra meg over deg det du trenger. Så vær mitt vitne. Reis deg opp i tro og vær en røst for din nasjon nettopp i den tid som du er satt. For det er ingen tilfeldighet at du lever nå. Det er ingen tilfeldighet at når jeg skapte deg i min plan, så skapte jeg deg for 2023. Derfor, mitt barn, spar ikke på røsten. Derfor, mitt barn, se deg ikke rådvill omkring. Derfor, mitt barn, fest blikket på meg som er troens opphavsmann og fullender, for jeg vil gjøre det gjennom deg i Jesu navn. Amen. Amen. Makten og æren, prisen og sangen, tilhører herskarenes Gud. Oppmerksomheten, hengivenheten, rettes mot herskarenes Gud. Alle folk på jorden skal se Herrens herlighet, hvert kne skal bøyes ned for kongen, bare du fortjener. Makten og æren, prisen og sangen, tilhører herskarenes Gud. Oppmerksomheten, hengivenheten, rettes mot herskarenes Gud. Mot herskarenes Gud. Alle folk
Amen. Bjørn, du må komme opp her og be. Amen, det er så fantastisk. Bjørn begynte på bibelskole og var trofast, og han har en sånn bønn, en sånn, jeg bare vil at du også skal be. Amen, så tror jeg vi skal slutte av klokka 10:30 her. Amen, og så... Ja da, som det ble proklamert i sted, så tror jeg vekkelsen er over Norge allerede. Det er bare at vi må bare gå inn i det. Ja. Vi må bare gripe det vi allerede har fått. For hvis ikke vi gjør det, så kan ting gå oss forbi. Og sånn er det i våre personlige liv også. Så vi må gripe det vi har fått og tro. Og være frimodige, sånn som det står der oppe. Så står det, rop til meg, og jeg vil svare deg. Jeg vil forkynne deg store, ufattelige ting. Ting som du ikke kjenner. Det betyr at vi er frimodige og roper til han, så vil han svare. Ja. Det er ikke mer komplisert. Vi må ikke gjøre det så komplisert. For det er enkelt å besøke Gud for å si det sånn. Han har gjort alt ferdig. Vi trenger bare gå inn i det og ta imot. Men nå skal jeg be da. Sikkert så går det galt. Men far i himmelen, du har hørt alle de bønner som har steget opp til deg her i dag. Jeg vil bare få lov å takke og prise deg, Herre, for at vi skal få bønnesvar i kveld, Herre. Jeg takker deg for at du ser til denne nasjonen, Herre. At du gjør noe nytt i Norge nå, Herre. Og vi har egentlig fått vekkelsen, Herre. Og takk for at vi skal få se fruktene av våre bønner nå, Herre. Så vi skal få se hva du gjør i dette landet, Herre. For du har en spesiell plan med Norge, Herre. En plan som overgår veldig mange andre land, Herre. Det tror jeg på, Herre. Og du har til og med satt kors i vårt flagg, Herre. Det er ikke planta der uten at det er en plan og hensikt. Og du har velsignet dette landet så rikelig, kanskje mer enn nesten noen annen nasjon i verden, Herre. Med en plan og en hensikt, Herre. For du holder din hånd over Norge, du beskytter Norge, og du vil vekke opp dette landet, Herre. Jeg priser, Herre, og takker deg for at vi skal få se en ny tid i Norge. Og det har vi bedt om på Visjon Norge i lang tid. Om en ny tid i Norge, og vi skal få se at det kommer, Herre. Og jeg takker deg for at du fjerner all ugudelighet i Stortinget, og det har vi også bedt om en stund, Herre. Og det er viktig å få de rettferdige inn til å styre denne nasjonen, Herre. For det skal være rettferdige mennesker som styrer denne nasjonen, Herre. Både i bygd og by og i sentrale plasser som her nede i Stortinget og regjeringskvartalet, Herre. Så takker jeg for at du plasserer inn dine folk, Herre, så du har behag i, Herre. Så du holder allerede på med å rydde opp en god del av det du har gjort en stund. Og det er bønnens svar, Herre, for det har vi bedt om, Herre. At du skal fjerne de ugudelige, Herre, og du skal sette inn rettferdige folk. Jeg priser deg at den prosessen skal fortsette, Herre. Jeg bare takker og priser deg, for du har mektig svar i vente for vår nasjon, Herre. Og du kommer til å gjøre noe stort, Herre. Og du kommer til å løfte opp Visjon Norge på et nytt nivå, Herre. Og du kommer til å løfte opp Jan, og du kommer til å løfte opp hele tjenesten, Herre, og vi som går med, Herre. Vi skal få se et nytt nivå. Jeg priser deg ved det, far. I Jesu navn. Takker deg for svaret, Herre. Amen. Amen. Tusen hjertelig takk, Bjørn. Amen. Amen. Ja, Svein, jeg vil at du skal komme opp her. Du vil gjerne be en frelsesbønn på slutten. Amen. Og Svea, bare takke for dere som var med. Og amen. Og på en annerledes kveld. Nå ble det bønnekveld på TV. Amen. Og det ønsker Jan også at vi bare fortsetter med på søndager. Så, amen. Da blir det bønn her neste søndag også. Amen. Og da må du komme. Du som ser på nå, du må komme inn her og være i denne atmosfæren og suge til deg. Både Amen. I tilbedelsesatmosfæren, i lovsangen. Nå er det litt latter her også, og det er for at Den hellige ånd virker her, Inger. Det er derfor. Jeg gleder. Ja, og takknemlighet. Amen. Men nå har jeg bare lyst til at du bare avslutter, for du hadde så lyst til å be en frelsesbønn. Så da bare gir jeg deg at du gjør det, og så avslutter vi med lovsang også. Tusen takk for at dere var med. Håper dere fikk lyst til å være med og be. Og så husk på at bønn har mange uttrykk. Amen. Amen. Enten vi ber stille, eller vi roper ut, eller ber saklig. Amen. Og at ikke vi fordømmer hverandre, for det er så viktig. For vi trenger mangfoldet. Amen. I Jesu navn. Amen. Så det synes jeg er viktig. Amen. Amen. Og da er det sånn der at dette med at frelsesbønn, at mennesker blir frelst, det ligger oss veldig på hjertet her på Visjonariet. Det er det viktigste oppgaven vi har, og det er sånn at på hvert vårt sted hvor vi bor, så kan vi være til velsignelse og være med og plundre helvete og befolke Guds rike. Det er det det handler om, dere. Det er derfor du og meg lever nå i 2023, for vi skal være med og være sjelevinnere for Guds rike. Og derfor er det så viktig med frelsesbønn, en enkel bønn, be en enkel bønn, men at du tror med ditt hjerte og bekjenner med din munn. For det står at med hjertet tror en til rettferdighet.
og med munnen bekjenner han til frelse. Så du som ser på nå, du skal gjøre deg klar, for husk på det at alle som tok imot ham, de ga han, og hvem er han? Jo, det er Jesus Kristus, rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Da bare ber vi i Jesu navn. Herre, jeg ønsker deg velkommen inn i mitt liv. Herre, jeg ønsker deg velkommen i mitt liv. For jeg tror at du betalte prisen for meg på korset. For jeg tror at du betalte prisen for meg på korset. Du sonet for meg. Du sonet for meg. Du døde for meg. Du døde for meg. Og du sto opp igjen for meg. Du sto opp igjen for meg. Takk, Jesus Kristus. Med å bekjenne ditt navn, så har jeg blitt et Guds barn. Takk for at ved å bekjenne ditt navn, så har jeg blitt et Guds barn. Takk for at den Hellige Ånd, den føder meg på ny i denne stund. Takk for at den Hellige Ånd, den føder meg på ny i denne stund. Takk, Herre, for du hjelper meg til å komme ut i de planene og de oppgavene som du har tenkt meg for meg. Takk, Herre, for du hjelper meg å komme ut i de planene og oppgavene som du har tenkt for meg. Takk, Herre, for jeg vil bare ha lyst på det personlige plan å kalle deg for min pappa. Takk, Herre, for jeg har lyst på mitt personlige plan å kalle deg for min pappa. Jeg er frelst av bare nåde. Jeg er frelst av bare nåde. Og jeg begynner på min nye vandring i sammen med deg. Og jeg begynner på min nye vandring i sammen med deg. Amen. Så du må bare kontakte oss eller noen andre frelste og fortelle at i kveld, denne søndagen, den 22. oktober 2023, så sa du ja i ditt hjerte og bekjente med din munn at Jesus er Herre. Amen. Vær så god. Upon you and a thousand generations.
and your family and your children and the children and the children. May his favor be upon you and a thousand generations and your family and your children and the children and the children.